Vi er her i Kulturdepartementet for å snakke med kultur- og likestillingsminister Anette Trettebergstuen om det usedvanlig gledelige faktum at norsk publikumsutvikling er tilbake på statsbudsjettet fra 2022. Da NPU var på statsbudsjettet under den forrige rød-grønne regjeringen, så sto det i kulturmeldingen at vi skulle bidra med publikumsundersøkelser av en kvalitet og en omfang som kunne sette institusjonene bedre i stand til å utvikle formålstjenlige tiltak for å nå fram til de delene av befolkningen som benytter kulturtilbudene i liten grad. Vi har jobbet med dette som utgangspunkt siden, og i de siste årene så har vi skapt en felles analysetjeneste, og den har du som kulturminister valgt å støtte allerede i år med 1 million kroner. Hvorfor er dette arbeidet så viktig at dere velger å ta NPU tilbake på statsbudsjettet? Jo, det er fordi at dere er et fantastisk godt redskap, om jeg kan få si det, for å nå vårt politiske mål om at alle skal ha tilgang til kunst og kultur av høy kvalitet, uavhengig av hvem de er, hvor de bor og størrelsen på lommeboka. Og det er ekstremt viktig at vi i kulturpolitikken også driver med og støtter tiltak som fører til nettopp publikumsutvikling. Som du sier, det dere gjør fører jo til at institusjonene blir bedre i stand til å se hvem er publikummet vårt, hvorfor når vi dem, og hvem er det vi ikke når, og hvorfor gjør vi ikke det. Bare sånn kan vi få et større mangfold blant publikum og få flere med. Og den jobben dere har gjort har alltid vært svært god og svært nyttig, så derfor så var det en selvfølge for meg og for oss å støtte dere. Jo flere som deltar i monitor, jo bedre oversikt får vi over hvem som bruker kulturtilbudene. Men det er jo frivillig i dag, og det er medlemmene til NPU som deltar. Burde staten på sikt ta økonomisk ansvar for monitorvirksomheten, eller er det nettopp et poeng at institusjonene investerer i egen kunnskapsutvikling? Det er viktig at vi får tilstrekkelig med dataomfang, slik at undersøkelsene blir representative og kan si noe tydelig om både behov og status. Om det skal være frivillig eller ikke frivillig, fullfinansiert av staten eller ikke, det er ikke noe jeg har tatt stilling til, men det er viktig for meg å i hvert fall nå starte et sted, nettopp ved å ta NPU tilbake på statsbudsjettet og vise med all tydelighet at vi støtter fullt opp om den jobben dere gjør, ikke bare med datainnsamling, men ja, dere er et treffpunkt der institusjonene og kulturaktører treffes og lærer av hverandre, og det er veldig viktig. Publikumsutvikling forstås og praktiseres på hovedsakelig tre måter. Å øke antallet uavhengig av hvem, og forsterke relasjonen til etablerte grupper, og få de til å bruke mer eksperimentelle, nyskapende tilbud. Og ikke minst dette med å nå helt nye grupper. Hvilken av disse retningene vektlegger du? Det er jo egentlig et så enkelt som det at de institusjonene som ikke jobber med publikumsutvikling under alle de tre retningene, risikerer jo ikke være relevante, rett og slett. Så det er en nødvendighet å jobbe aktivt med publikumsutvikling i alle de tre retningene. Skal man klare å overleve der, rett og slett? For vi ser jo det at det er jo veldig mange, spesielt barn og unge, som overhodet ikke anser det som relevant eller aktuelt å besøke noen av de vanlige store institusjonene. Noe av det handler om pris. Andre ting handler rett og slett om at man aldri har blitt tatt med hjemmefra. Eller at det oppleves at terskelen er for høy, da. Så jobber man ikke med det, så går man glipp av store muligheter og ender opp med å ikke bli relevant. Det er en kjent sak at de offentlig finansierte kulturtilbudene brukes i hovedsak av kvinner 50 pluss med høyere utdanning, som gjerne da tar med seg partnere, barn og barnebarn. Hvordan ønsker du at publikumsmiksen i institusjonsfeltet skal se ut i fremtiden? Nei, for mange så er den profilen, ikke sant, som du sier, veldig, veldig smal. Mitt ønske og min visjon som kulturminister kan jo ikke være mindre hårete enn at publikum på institusjonene skal gjenspeile befolkningen. Det hadde vært helt fantastisk. Men dit er det en veldig lang vei å gå. Det er alt for store klasseskiller i kulturbruken i dag. For veldig mange så er økonomi en barriere. Bosted er også en barriere.
Så vi har mange ting vi må jobbe med hvis vi skal klare å få et bredere mangfold blant publikum. Men det definitivt noe jeg ønsker å bidra til å jobbe med. I Hurdalserklæringen så står det at dere skal sikre både det frie feltet og institusjonene, men at det kommer til å stilles krav. Det nok mange som har lagt merke til det. Har du lyst til å si noe om hvilke krav det kan være? Nei, vi har jo hatt denne mangfoldsdebatten veldig lenge, og mer mangfold både på scenen og blant publikum. Og jeg mener jo at mer mangfold handler jo om økt kvalitet. Hvis ikke de som lager kunsten eller de som står på scenen gjenspeiler befolkningen, så får du heller ikke hele befolkningen med. Og når såpass mange mener at kulturtilbudet på institusjonene er irrelevant for dem, så kan jo det også handle noe om at det nettopp er for lite mangfold, da. Både blant de som står på scenen, bak scenen, og da gjenspeiles det blant publikum. Men en ting vi har varslet er jo at vi vil se på om vi trenger å stille strengere krav når det kommer til for eksempel dette med likestilling, kjønnsbalanse og den type ting, da. Den siste målingen i NPU Monitor viser at 7 av 10 er klare for å vende tilbake, men og at 3 av 10 altså da avventer helt til pandemien er helt over, og at blant de 7 av 10 som er klare, så ønsker de smitteverntiltak og avstand. Det er faktisk bare 25% av disse som er villige til å vende tilbake nå, som om alt var gjenåpnet. Hva tenker du om det? Det er jo et godt konkret bilde på det vi går rundt og aner. Selv om man åpnet samfunnet igjen og kunne fylle scener og saler, så er publikum litt avventende. Det er jo ikke sånn at pandemien er over, og det gjør at mange er usikre. Og jeg tror at hver gang det kommer en reportasje på Dagsrevyen om sykehuskapasiteten, så gjør jo det at folk kvier seg for å gå ut på arrangementer. Så det at vi er litt trege til å komme i gang igjen. Og det er jo viktig for meg som kulturminister å ta hensyn til når vi ser at mange kulturaktører nettopp ikke, jula er ikke i gang igjen da, og man opplever publikumsvikt, sviktende billettinntekter og så videre, så er jo det bare et bevis på det vi har sagt hele tiden, at det var kulturlivet som fikk merke krisa først, kanskje hardest, og er også de som sannsynligvis vil merke effekten av krisa lengst. Og da trenger vi å stille opp fra statens side. Det har oppstått en mulighet for digital publikumsutvikling under pandemien. Det har stor betydning for folk med funksjonsvariasjoner, folk som bor langt unna og folk som har dårligere råd, at de kan delta også digitalt. Det er faktisk 1 av 3 i denne undersøkelsen som har deltatt og betalt for digitalt i 2021. Hva tenker du om digital formidling i fremtiden? Bør de satse på det fysiske først og fremst etter gjenåpningen, eller bør man også satse digitalt? Jeg betalte jo for digitale konserter og teatre og dans selv under pandemien og fant mye glede i det når vi måtte sitte hjemme. Så synes nok jeg og de fleste andre at de tingene der er best live. Men det her er en viktig ting vi kan ta med oss fra pandemien, tenker jeg. Det at nå alle har blitt digitalisert, og at såpass mange kulturaktører også måtte gå den veien, det gir noen muligheter vi skal ta med oss. For det er, som du sier, veldig mange som aldri kommer til å kunne klare å komme seg til de store institusjonene og oppleve denne type ting live. Og derfor så er muligheten for å kunne gi folk et tilbud digitalt veldig demokratiserende. Det er noe som er med på å gi alle muligheten til å være med. Så vil det nå være sånn at de fleste vil jo mene at dette er best og kvalitativt å se live. Men jeg tenker man skal tenke begge deler fremover. Akkurat nå så står vi jo midt oppe i en ny utvikling i pandemien med et mutert koronavirus. Har du noen trøstende ord, en oppfordring til institusjonene som jobber hardt for å få inn publikum, for å få dem til å oppleve kunst og kultur, men som opplever at publikum har en forsamlingsfrykt? Ja, jeg vil bare si at vi ser hvor fantastisk hardt og godt dere står på, hvordan dere har jobbet og slitt gjennom pandemien.
og alt dere har fått til. Jeg så stolt når jeg ser alt som har blitt produsert på små og store scener rundt omkring eller utendørs gjennom pandemien. Man har virkelig vært kreative og gjort sitt ytterste for at folk skulle ha noe å leve for, kultur og nyte. Fortsett med det, så lover jeg som kulturminister at jeg skal stille opp for dere helt til krisen en gang forhåpentligvis over. Tusen takk til deg, Anette Trettebergstuen.